ta trikken hit på latter på jobb innimellom, synes jeg er veldig gøy. Alt er gøy å leke litt på trikken, og konduktøren sier sånn, ja, neste, det er jernbanetorget, jernbanetorget. Han kødder deg tøyen. Det er faktisk jævlig kjekt når det er masse... I rushen i Oslo nå så er det så jævlig mye folk tett på trikken, sånn, og i firetida etter på ettermiddagen, så for å få plass så pleier jeg å gjøre sånn. Ja, det er kontroll. Da ser du folk kaster seg av trikken og gamle damer, da, plutselig. Ja. Innemellom så må de gutta på T-banen prate. Og det er jo det er dårlig til å artikulere. Det heter jo dørene lukkes når det bare sånn... La. Det kan være nasjonalteatret, ikke sant? Det kan være det. Det her er gøy når det er ute og flyr, vet du. Det er veldig gøy. Og vanligvis når jeg flyr, så er det litt sånn bakerst i flyet, gjerne før kapteinen har kommet på. Sånn... Hjertelen går... Er det SAS eller Norwegian? Faen. Men det jeg tenker på hver gang ute og flyr, så sier alltid Persian, så sier han alltid før vi tar av, så hører du alltid, så sier han boarding completed. Men det høres ut som han sier Bodil kom hit litt. Har du hørt det? Ja, Bodil kom hit litt. Bodil kom hit litt. Det høres nesten som han sjekker opp Bodil. Nå er det sjelden Persian er interessert i damer, da, men uansett...